Lego McQueen. Hei alle sammen! I dag skal vi åpne julekalenderet. Det er 12. desember i dag. Og vi skal åpne 12. surprise. Nå sa jeg vi skal starte. Så la oss åpne 12. Lide på. Vi har fått disse tingene 100 ganger. Det er bare flagg inni her. Her fikk vi også flagg her. Her og her. Det er gul flagg inni. That's not good. Oh, nei! McQueen! Ja, jeg har McQueen. Ja, du har McQueen. Hvor er tolte? Hei! Nei, det er ikke tolte. Her er tolte. Åh, det er viskler. Det er viksler. Viskler. Ja, den har du. I drakk. Viskler. Nå er det garja. Nå er det biler. Tolte. Det er ikke bil. Det er en bil. Her bare de kan. Bare se. Nå er det mye annerledes enn de andre. Det er sånn ille merker. Oransje. Snart er jeg ferdig med 12. Der er 12. Her. Her er 12. McQueen! Åh, lenge, det er McQueen. Den er rød bakgrunnen. Deilig og myk. Det er at vi har to McQueen. Se da. Nå er det for meg i dag for å bygge. Så lett er det å bygge. McQueen. 12. desember. Det er McQueen. Hvor er 12? 20. Hvor er 12? Her er 12. Jeg finner ikke deg, McQueen. Byggetid! Han har bare karregat. Jeg er veldig sikker på at dette her tar 2 måneder. Spider-Man. No. Lego. Så skal vi sette denne her. Tippen. Oh ja. McQueen. Nå må vi bare sette stjerne.
Nei, ligner på den. Å ja, det er pokal! Yes, vi vant pokalen! Åh, yeah, vi vant det! Vi vant. Nå er det one more! Åh, yeah, jeg elsker å bygge på den. Uansett om det ikke kommer. Hey, stop it! Her er Tobbe. Jeg er pike. Åja, det er iskrem. Det er iskrembutikk. Jeg er pike. Jeg er pike. Nei, bare pike. Yes, nei! Nei, du kan åpne. Her er det menneske? Det er en skikkelig vanskelig ting. Over here. Let's do this. Her forstod vi ikke. Sånn. Og så sånn. Yeah.
101 dalmatiner igen. Nei. Hvis det var... Hva står det? Hva står det? Ha bare litt sikkert. Nei, jeg gjør ikke det! Å, hvor... Mye bort. Ade! Den heter Rottoile. Rottoile. Å ja, Rottoile. Det er en mus som blir fanget. Det er en liten fortelling. Jeg likte dette bildet. Eventyret var slutt. Ha det alle sammen. Please like and subscribe right there. And like is right there. Alle sammen.